I Norge har mange en individfokusert forståelse av vold, og det gjør at mange ikke ser de mekanismene i samfunnet som bidrar til å utløse voldelige reaksjoner. På Stemmeskiftet i dag skal jeg ha en prat med Mohammed, som i tidlig alder ble veldig frustrert fordi han ble sett som en uønsket person. Mohammed, hva tror du det gjør med en person å oppleve vold og bli utsatt for vold? Kan påføre veldig mye psykiske skader for personen over en lengre tid. På hvilken måte? Det kommer veldig an på hvordan personen blir påført vold på, men det kan få personen til å tro at den er mindre verdt. Bli sett på som et monster, tror man ikke har de samme rettighetene eller verdiene som de andre menneskene som ikke blir påført vold på. Så det kan skade selvbildet til personen også. Så hva var egentlig stresset når du var yngre? Jeg tror stresset for meg var at jeg ville passe inn i det andre miljøet, det som var langt utenfor, og ikke se ut som en skummel person. Men siden jeg var presset inn i det voldelige miljøet, så var det bare hvordan ser jeg ut for de andre menneskene som ikke vet hvordan det er å være innenfor det miljøet. Så på et tidspunkt så ble du jo beskrevet som en voldelig person. Stemmer. Hva var det som egentlig skjedde, og hva skjedde inni deg? Det var jo mye sinne, irritasjon og bare en følelse av at jeg ikke tilhører noen steder, som gjorde at jeg muligens påførte skade hos noen andre. Ja. Kan du si litt om hva slags voldshandlinger du deltok i, og hvem du egentlig ønsket å skade? Det var jo aldri noen jeg ønsket å skade. Det var aldri mine intensjoner, det var mer selvforsvar i bunn og grunn. Altså, folk hoppet jo på meg. Og på den der og da så jeg det som at det var ingen andre utvei. Ja. Men å være så mye i det miljøet gjorde jo at jeg til slutt følte at dette er sånn det funker. Så når folk blir kjent med deg i dag, så er kanskje det siste de tenker at du en gang var voldelig. Men det var en gang du var det. Men så forandret ting seg. Hvordan fant du motet til å snu? Grunnen til hvorfor jeg visste at jeg måtte snu var jo hovedsakelig på grunn av foreldrene mine. De har sacrificet veldig mye for å komme til dette landet, bygge opp et godt liv for meg og mine søsken. Jeg kunne ikke fortsette å komme hjem med flere lapp fra læreren min, eller at rektoren ringte foreldrene mine hver fredag og fortalte dem hvilket piss jeg gjorde. Og da tenkte jeg, ok, men de har nok på hodet sitt. Kanskje jeg burde ta ansvar for meg selv nå. Så Mohammed, under aggresjon så ligger frykten. Hva har frykt betydd for deg, og hvordan fant du styrke til å overvinne den? Frykt for meg personlig er kanskje det at skuffelse, at jeg ikke har lyst til å skuffe. Om det skal være mine lærere, mine venner, eller som sagt foreldrene mine, så tror jeg mye av den frykten min var egentlig bare at jeg har ikke lyst til å skuffe noen. Og med hvert eneste år så lærer man jo at man trenger ikke å bli bare skuffet av andre, men man kan også bli skuffet av seg selv. Tenke over fortiden sin og tenke liksom at ok, det skulle ikke jeg ha gjort, eller jeg skulle ha begynt med dette tidligere. Og jeg tror mye av den frykten jeg hadde var også å ikke skuffe fremtidige Mohammed, hvis det gir mening. Ja. Det er et godt poeng. Du ønsket å kunne finne et punkt å se tilbake på at du gjorde gode valg. Riktig. Da kan jeg se på dette og tenke liksom, ok, fra nå av skal jeg leve et liv der jeg ikke skal angre på et valg. Og etter jeg bestemte meg for å gjøre det, liksom, så kan jeg se tilbake og tenke liksom, ok, jeg angrer faktisk ikke på at jeg gjorde ditt og datten. Ja. Men Mohammed, du vil jo ikke ha et enkelt liv da. I tillegg til at du skal ha funnet din egen styrke, så bruker du så mye tid på å hjelpe andre å finne sin styrke. Hvorfor gjør du det? Er det ikke et hjelpeapparat der ute som skal gjøre den jobben? Jo, det finnes jo hjelpeapparat, men grunnen til hvorfor jeg velger å bruke tiden min på å hjelpe andre er fordi jeg tror mer enn det hjelpeapparatet så kan jeg relatere med de type menneskene. Om det skal være en kulturell bakgrunn, et religiøs bakgrunn eller hudfargen min for eksempel, så kan jeg relatere
veldig mye mer med disse ungdommene. Og jeg vet veldig godt hvordan det at det første miljøet som aksepterer det, nødvendigvis ikke det beste miljøet. Jeg tror samfunnet ser mye lysere ut. Kun fordi jeg vet det folk som der ute, og veldig mange andre som har lyst til å jobbe mot dette. Den hjelpen barn og ungdommer har i dag, hadde vi ikke for 10-15 år siden når jeg først kom til Norge. Det var ikke der i det hele tatt, og med flere innvandrere som begynner å ta lederroller, komme seg inn i politikken, så føler jeg at det et tema de kan relatere til. Det et tema de har sett på første hånd. Jeg liker det du sier. Det ser lysere ut fordi det flere som deg der ute. Stemmer. Vi trenger mange som deg, Mohammed. Takk for praten. Tusen hjertelig. Jeg synes at Mohammed har så mye viktig å si til oss, og vi skal ta utfordringen, fordi jeg tenker det mange i fagfeltet som må bli mye mer bevisst på skylapper man har, og de erfaringene man kanskje ikke har. Nei, det har vært veldig, veldig gøy. Veldig spennende og interessant å være med en del av dette her. Jeg som yngre hadde fått nytte av en sånn type video og vite at det flere der ute, og spesielt flere som ser ut som meg, som går gjennom det samme.